Er det sånn at vi skeptikere ikke har et åpent nok sinn? Det skal jeg drøfte litt i denne videoen. Jeg fikk nemlig en mail for en tid tilbake fra en fyr som skal få bli anonym, men jeg forstod jo fra mailen at han selv er akademiker. Han sier at i min akademiske bransje er svært mange skeptiske, så han er nok tydeligvis i en bransje der de færreste tror på overnaturlige ting. Og jeg tolker han i den retning at han selv i utgangspunktet er skeptisk og helt rasjonelt verdenssyn, men han synes allikevel at det er en del ting som er verdt å tenke over. Så han skrev en lang mail til meg, og jeg har tatt ut noen utdrag fra den mailen som jeg synes det er verdt å adressere. Så i denne videoen her så skal jeg se på alle disse poengene, komme litt med mine tanker, og kjør intro. Jeg fikk som sagt en mail med mange interessante påstander, og det synes jeg er veldig gøy. Så hvis du har lyst til at jeg skal ta for meg et eller annet som du lurer på, eller er nysgjerrig på mine tanker rundt, send meg gjerne en mail. Du får adressen på skjermen her. Fyr løs med alt mulig av tema, spørsmål eller rare artikler eller påstander som du ønsker at jeg skal ta en kikk på i en av mine videoer. Så kan det jo være jeg får lyst til å finne tid til det en gang i fremtiden. Så tilbake til denne mailen. Etter en liten intro som jeg ikke tar med her, så kunne vi lese dette. Man ender ofte opp med to fløyer. De som omtaler programmet som sludder og vås, og de som tror på hvert ord de der sier. Jeg etterlyser en gruppe som går for en mellomting. En gruppe som ser på sendingene med en undring og en åpen tilnærming, og er takknemlig for at det finnes et program som rokker litt ved grunnmuren i vår virkelighetsforståelse. Når ble det usunt? Undring har jo gjennom historien vært drivkraft til utvikling på de fleste områder av vår sivilisasjon. Dette med undring og stille spørsmål tok jeg litt for meg i forrige video, som du finner en liten sånn dings her oppe du kan klikke på hvis du legger den til i køen og se etterpå. Men undring er veldig viktig, og undring er jo hele grunnlaget for å lage hypoteser som senere kan testes gjennom vitenskapelige metoder. Og jeg hører jo ofte påstand om at skeptikere avviser ting for de ikke kan forstå de, som jo er fundamentalt feil. Det er mye her i verden vi ikke egentlig kan forstå. Innenfor medisinen så vet vi for eksempel ikke helt hvordan Paracet fungerer. Vi vet ikke helt hvordan Ritalin fungerer for folk med ADHD. Vi har ikke fullstendig oversikt over hvordan narkose fungerer. Men fordi det er blitt testet i kontrollerte studier og vi ser at det virker, så brukes det allikevel. Så det er ikke sånn at fordi vi ikke forstår det, så vil vi ikke akseptere effekten av det. Og det er jo litt av problemet når folk snakker om for eksempel Snåsamannen og sier at skeptikere avviser hans påståtte evner fordi vi ikke kan forstå dem, fordi de ikke passer inn i vårt verdensbilde. Men sånn er det jo overhovedet ikke. Skeptikere avviser Snåsamannens påståtte evner fordi det er ikke dokumentert at de i det hele tatt eksisterer. Hvis noen kan gjøre en kontrollert studie, hvis Joralf Gjerstad deltar i en studie og viser at han har en av disse evnene sine, enten det er å fjerndiagnostisere, eller spå et eller annet konkret og spesifikt om fremtiden, eller å helbrede sykdommer som ikke normalt går over seg selv, så vil vitenskapen, forskere, skeptikere legge seg flade, og umiddelbart starte en veldig, veldig spennende prosess med å prøve å forklare disse evnene, som vil føre til Nobelpriser og revolusjonere alt vi vet om fysikk og kjemi og biologi og medisin. Men når vi avvises nå som hans evner, så er det fordi det så langt ikke finnes et eneste dokumentert tilfelle på at han har disse evnene. Så det å undre seg er viktig, men å undre seg er som sagt bare starten av en prosess. Slutten av prosessen er jo faktisk en, vise at det en undrer seg over faktisk finnes, eksisterer, er reelt, og to, finne ut hvorfor det er sånn, uten å bare dikte opp det en selv synes passer. Han som sendte meg mail bruker jo her Åndenes makt etter TV-programmet som eksempel, og jeg har jo laget et par videoer om Åndenes makt. De kan du se i en playlist eller kikke på kanalen min, så finner du de videoene. Der tar jeg for meg noen utdrag fra sånne programmer, og analysere dem med et kritisk blikk.
Men han skriver altså videre om disse deltakerne i Åndenes makt. De fleste som deltar stiller med fullt navn og bosted. De kan i teorien alle oppsøkes i ettertid. De gir oss et detaljert innsyn i hverdagen sin og fenomenene de sliter med. Ofte er det introverte personer som i utgangspunktet ikke vil på TV, men som har opplevd fenomener de så gjerne vil ha bukt med. Fenomener som ikke lar seg forklare ved kjente naturlover. Men hvordan vet du som skriver den mailen at ikke disse fenomenene lar seg forklare naturlig? Problemet med disse påstandene i for eksempel Åndenes makt er jo nettopp at det enten kan forklares naturlig, eller vi har ingen forklaring. Grunnen til at vi ikke har en forklaring er som regel ikke at det ikke lar seg forklare, men fordi vi ikke har nok informasjon. Det aller meste er jo basert på påstander, det er ikke dokumentert at de tingene som de hevder skjer faktisk har skjedd. Og hver gang det viser seg at vi har nok informasjon til å faktisk finne ut hva som er skjedd, så finnes det naturlige forklaringer som er vesentlig mer sannsynlige enn de overnaturlige paranormale forklaringene. Så la oss se videre på hva denne innsenderen har skrevet til meg. Så hvem er dere skeptikere til å bare avfeie alt dette som sludder og vås? Mener man at samtlige deltakere kun er PR-kåte linselus som så gjerne vil på TV og dermed koker sammen oppsiktsvekkende historier uten et snev av sannhetsgehalt? Hva med litt ydmykhet? Fordi om en selv har vært forskånet for slike fenomener, blir det i mine øyne veldig galt overfor hjelpetrengende deltakere å tre nisselue nedover øynene i full fornektelse. Hva man selv vil ta inn over seg eller ei, er selvsagt et personlig spørsmål. Men det jeg oppfatter at mange skeptikere gjør, er å fremme sitt eget snevre naturalistiske verdensbilde på bekostning av alle de stakka sjeler som fortvilet står frem for å få bukt med fenomener som jeg er overbevist om at alle dere heller ikke ville hatt i deres bopel. Ei heller i nærheten av deres nærmeste. Samtidig opptrer dere som sannhetsdommere over aspekter med tilværelsen som ingen i bunn og grunn har ordentlig innsyn i. Dere forutsetter at samtlige av alle de hundretalls personene som motvillig står frem og forteller hva de opplever, enten lider av vrangforestillinger eller et sykelig oppmerksomhetsbehov. Men her presenterer altså innsenderen det som kalles en falsk dikotomi, en falsk enten-eller. Han sier at det enten må være vrangforestillinger eller et sykelig oppmerksomhetsbehov. Men det trenger jo ikke være den eneste forklaringen. En mer sannsynlig forklaring er jo at disse folkene snakker sant i kraft av at de virkelig, virkelig tror at det de har opplevd er reelle opplevelser som er uforklarlige og overnaturlige. Så det betyr at de ikke er løgnere, og de deltar ikke fordi de har et sykt oppmerksomhetsbehov, men fordi de faktisk føler at her er det noe som bør granskes og vi må finne ut av. Det vi derimot ikke vet så godt er jo om deres versjon av det som er skjedd faktisk er korrekt. Hukommelse er veldig, veldig upålitelig. Vi husker ikke hendelser, vi husker minner av hendelser. Når vi opplever et eller annet, så kan vi ikke sanse virkeligheten sånn som den er. Det hjernen sanser er noen inntrykk som hjernen prøver å finne et mønster i. Hjernen vil alltid ta sanseinntrykk og prøve å matche det imot tidligere erfaringer og fornuftige forklaringer. Og avhengig av bakgrunnen din, så vil det gi forskjellige resultater. Og det er vanskelig å forstå kanskje hvor stor den effekten er, for det betyr at det de personene faktisk sanser vil påvirkes av det de tror de sanser. Det er ikke sånn at de ser noe og så forklarer det annerledes etterpå. Nei, de opplever det annerledes avhengig av nettopp de forventningene, tidligere erfaringene, den kunnskapen de har om forskjellige typer tema. Det vil påvirke hvordan vi opplever virkeligheten. Så når de da gjengir en hendelse, så vil det for det første både kunne være at de har oppfattet det feil, fordi vi ikke kan oppfatte virkeligheten objektivt, vi oppfatter det kun som tolkninger og mønstergjenkjenning. I tillegg så er det sånn at når du lagrer noe i hukommelsen din, så lagrer du ikke det som et videoklipp. Du lager det som en serie med inntrykk og følelser og sanseopplevelser, så når du henter det fram senere, så vil det pusle sammen som et puslespill til å danne et bilde. Dette bildet vil være påvirket av dine forventninger og erfaringer og følelser og veldig mange andre faktorer, sånn at hver gang du henter fram et minne, så vil det minnet være litt annerledes, og det vil også påvirke det minnet som er lagret. Så du henter ikke fram et minne av en hendelse, du henter fram et minne av et minne. Og sånn endrer minnet seg over tid. Så når disse folkene har opplevd noe som de selv mener er uforklarlig og spesielt og kanskje veldig skremmende,
så vil de naturlig nok ha snakket om dette seg imellom eller med andre folk, sannsynligvis over ganske lang tid før de får dette kamerateamet ifra åndenes makt på besøk. Da vil deres gjenfortellinger, deres bekreftelser ifra andre mennesker gradvis endre det minnet til å bli veldig annerledes enn den hendelsen som faktisk skjedde. Og det er sånn gjerne noe fungerer. Dette er ikke noe spesielt knyttet til overnaturlige hendelser eller optiske illusioner eller andre ting. Dette er sånn du oppfatter virkeligheten her og nå, til og med når du ser på denne videoen av meg. Så vil ikke du se meg objektivt. Du vil se meg og alt du ser på skjermen basert på en del forventninger som du har. Du vil tolke det jeg sier basert på forskjellige forventninger og biaser og tidligere erfaringer og følelser mot meg som person eller YouTube som medium eller skeptikere eller åndenes makt. Alt dette som du oppfatter her og nå, som du sanser som en objektiv virkelighet, er dine tolkninger, mønstergjenkjenninger og antagelser rundt forskjellige sansinntrykk som du får akkurat nå. Og det er så mange mekanismer her som spiller sammen. For eksempel i åndenes makt vil de ofte oppleve at et eller annet skjer, og så skjer noe annet, og da har vi en veldig sterk tendens til å føle at det første som skjedde må ha påvirket det andre som skjedde, sånn at det er en årsakssammenheng mellom to hendelser. Dette er et veldig klassisk eksempel på hvordan hjernen hele tiden søker mønster, og det skriver jeg veldig mye om i den første boken min, Placebo-defekten. Det er et latinsk uttrykk som heter post hoc ergo propter hoc, som løselig oversatt betyr noe sånn som etter det, derfor på grunn av det. Vi tror altså fordi en hendelse skjedde før en annen hendelse, så har ofte den første hendelsen forårsaket den andre hendelsen. Og jo tettere sammen to sånne hendelser er i tid, jo sterkere sammenheng vil vi ofte føle at det er. Og dette ser vi igjen i studier på for eksempel hukommelse, og studier der folk skal teste om de tror det er årsakssammenhenger mellom forskjellige ting som skjer. Da ser en at jo sterkere en tror at det er en årsakssammenheng, jo tettere sammen i tid, husker folk disse hendelsene. Og det motsatte gjelder også, hvis du føler at disse to tingene hadde ingenting med hverandre å gjøre, så vil du ofte huske de to hendelsene som at de skjedde med større tidsmessig avstand. Så det betyr at disse folkene i åndenes makt, når de ikke har noen naturlig forklaring på en hendelse, og jeg snakker litt med andre, og per definisjon tror at det må være noe overnaturlig, ellers hadde de jo ikke kontaktet dette åndenes makt-teamet i utgangspunktet. De vil føle at det er sterke sammenhenger mellom forskjellige hendelser, og da vet vi det at de sannsynligvis vil huske at disse tingene skjedde tettere sammen i tid enn de ville gjort hvis de bare så på det som tilfeldigheter, som det vel ofte kanskje bare er. Så det vi forteller og det vi husker blir påvirket av responsen vi får. Så når vi forteller en historie og merker at ja, de lo mye av det, eller de synes dette var veldig kult, så vil du gjerne fortelle det kanskje enda mer neste gang du forteller historien. Du legger mer fokus på de tingene du vet du fikk god respons på sist, og da vil du også huske det bedre. Så over tid så husker du kanskje de beste delene som endrer seg litt over tid, sånn at historien blir best mulig. Og sånn ender du opp med et minne som er ganske annerledes ofte enn det du hadde opprinnelig. Så det du husker nå er alltid det du føler er rett, og du kan ikke skille mellom falske minner og ekte minner. For det du husker nå er alltid det som vil føles autentisk og riktig. Og sånn vil det være for deltaker i åndenes makt også. De lyger ikke, de har ikke nødvendigvis vrangforestillinger, de har ikke nødvendigvis et sykelig oppmerksomhetsbehov. De er ærlige mennesker som forteller akkurat det de føler og tror er sant, det som skjedde. Selv om det ikke nødvendigvis trenger å bety at det de forteller er det som egentlig skjedde. Det ble en lang rant, men la ikke se videre på hva han skriver. Men det kan finnes naturlige forklaringer, sier enkelte skeptikere. Så vis meg de naturlige forklaringene på at dørhåndtak løftes opp og ned, samtidig som videokameraer viser at ingen fysisk er i nærheten. Jeg har sett på YouTube og på TV Norge og prøvd å finne disse klippene, og det har jeg ikke lykkes med. Så hvis noen kan vise eksempler på det han skriver her, at det er dokumentert, så lenk gjerne til det under videoen her, eller send meg en mail, så skal jeg se nærmere på det og ta det opp i en annen video. Men jeg har funnet veldig mange eksempler på at det er rekonstruksjoner av sånne hendelser som blir filmet. Og stort sett så er vel seeren klar over at det er rekonstruksjoner, selv om i en del tilfeller jeg har sett, så fremstår det nesten som at dette er noe som er filmet når det skjedde. Og det vil jo selvfølgelig forlede en del seere. Men igjen, det at de faktisk mener at de har sett for eksempel et dørhåndtag bevege seg. For det første, det kan finnes naturlige forklaringer på det i noen tilfeller, men en mer sannsynlig forklaring er at det ikke egentlig skjedde, men at de opplevde
at det skjedde, fordi de hørte en lyd, for eksempel, som de assosierer med et dørhåndtag som går opp og ned, og vi vet også i for studier, dette viser jeg eksempler på i foredragene mine, at lydinntrykk kan påvirke synsinntrykk om motsatt. Det du tror du hører kan påvirke det du tror du ser. Det er en ganske fascinerende effekt. Jeg skal lenke til en video under her, der dere kan teste dette selv og vise hvordan lyd påvirker syn og motsatt. Men det å høre noe gjør at du skaper assosiasjoner som gjør at du faktisk kan se noe annet enn det som faktisk skjer, eller motsatt. Det kan også være at ikke de helt tatt så når dørhåndtak gikk opp og ned, men at fordi de hørte denne lyden og kanskje kikket på et dørhåndtag, så vil de et par dager senere ha et klart minne av at de så dette dørhåndtaget bevege seg, for det gir mening. Og til syvende og sist så er jo ikke vi mennesker maskiner som opplever verden objektivt. Vi er meningssøkende maskiner. Alt vi sanser og opplever har stort sett en funksjon, og det er å skape mening for oss. Det er å gi oss følelsen av system og kontroll og en mening med alt som skjer. Og derfor vil hukommelsen og sanseinntrykk tilpasse seg dette for å gi dere nettopp denne følelsen, uavhengig av om det er korrekt eller sant eller ikke. I tillegg til dette eksempelet med for eksempel dørhåndtaget, så nevner han et eksempel til. Eller at leketog starter opp uten batterier. Ja, dette er et ganske fascinerende fenomen, og jeg måtte researche det en del for å finne ut hva kan forklare at elektriske leketøy begynner å bevege seg, for eksempel, når det ikke er batterier i. Og hvis en googler dette fenomenet, så vil en se at det finnes utallige poster i forskjellige forum og sånn, der folk sier at de har opplevd dette. Og det er jo ekstremt creepy hvis du ligger på et soverom, og det er en dokker som plutselig begynner å bevege seg, og du sjekker denne dokker, og det er ikke noen batterier i den. Hvordan i verden kan det skje? Eller en fjernstyrt bil der hjulene plutselig begynner å spinne. Jeg har hørt han, programlederen i Åndenes makt, han sier at en av de sterkeste opplevelsene han hadde var nettopp at han var inne i et hus. Det lå en sånn elektrisk legebil på gulvet. Han tok han opp, og så begynte hjulene å spinne, og det var ingen batteri inne i denne bilen. Det høres mystisk ut. Kan det være mystiske energier, en eller annen kraft i dette rommet som får elektriske gjenstander til å gå bananas? En mer naturlig forklaring er at veldig mange av disse legetøyene har såkalte kondensatorer i seg, som bygger opp spenning og prøver å jevne ut spenningen, og selv om du tar ut batteriene, så vil disse kondensatorene ofte kunne ha en del restenergi i seg. Sånn at selv uten batterier i, så vil de kondensatorene plutselig kunne utløse den energien, og for eksempel føre til at hjulene på en elektrisk bil spinner i liten stund, ikke for alltid, men så lenge den energien faktisk finnes der. Mange av disse elektroniske gjenstandene vil også ha reservebatterier som du ikke kan bytte, som for eksempel er der for å holde på innstillinger, eller ha en klokke gående innvendig, og de kan også påvirke andre ting. Det kan være overledning, som gjør at det plutselig så kommer energi fra et annet batteri, og påvirker andre elektroniske effekter i disse legetøyene. Det finnes altså mange forklaringer. Så selv om en forklaring kan være at det er noe overnaturlig som foregår, så er det en mye mer naturlig og sannsynlig forklaring at det er spenningsutløsninger i for kondensatorer eller ekstra batterier og sånn som gjør dette her. Og det rare og deprimerende med for eksempel Åndenes makt er at dette ikke blir sjekket. Hvis denne programlederen tar opp et legetøy og ser at hjulene begynner å spinne på denne bilen, hvorfor i all verden blir ikke denne bilen da sendt inn til undersøkelse? For hvis det faktisk ikke finnes noen ting som helst der inne som kan forklare det på en naturlig fysisk måte, ja, så er det fantastisk. Men det blir jo aldri sjekket. Alle disse tingene blir aldri sjekket. Det blir bare fremstilt som at det finnes ingen naturlig forklaring. Ergo må det være noe overnaturlig. Og det kan du bare konkludere med, fordi de har unnlatt å sjekke alle de potensielle naturlige forklaringene som helt åpenbart burde sjekkes. Et annet skremmende eksempel som jeg fikk i denne mailen er dette. Eller at en iPader plutselig skriver hjelp helt av seg selv. Og dette høres jo veldig, veldig spooky ut. Hvis du har en iPad som plutselig begynner å skrive av seg selv, så er det ganske freaky. Men igjen, et Google-søk viser at dette ikke er et så veldig uvanlig fenomen. Ja, det finnes til og med egne hjelpeartikler som forklarer hvordan du skal løse dette problemet. Veldig ofte så handler det om at du rett og slett må vaske skjermen. Det kan være fettavleiringer og forskjellige ting som påvirker disse trykksensorene, som gjør at enheten begynner å respondere på trykk som ikke egentlig er der.
Hvis ikke det hjelper å rense og vaske, så kan det være at du må rett og slett bytte ut hele skjermen. Og det interessante er at jeg enda ikke sett et eneste eksempel på at disse tingene fortsetter å skje etter at du for eksempel har byttet en skjerm på en iPad, eller fått deg en ny iPad. Det skjer jo alltid med et produkt som ikke du har gjort noen ting med, som jo tilsier at det var noe galt med produktet. Hvis det hadde vært noe overnaturlig, så ville vel dette fenomenet fortsatt etter du fikk deg en ny iPad, eller etter du vasket skjermen, eller etter du byttet skjermen hos en reparatør. Det har jeg enda ikke sett noen eksempler på. Og hvis dette skjer for eksempel i Åndenes makt, igjen, jeg har ikke sett klippet, hvis noen vet hvilket klipp dette er, så lenk det under her, eller skriv i kommentarfeltet hvor jeg kan finne det. Men jeg vil anta at de aldri gikk videre med å faktisk teste og sjekke denne enheten for å finne ut om det var en naturlig forklaring. La ikke sjøkeren skrive videre. Vel, noe kan nok isolert sett ilegges naturlige forklaringer, men går man inn med et nøkternt, helhetlig blikk, episode for episode, vil jeg påstå at naturlige forklaringer blir tilnærmet umulig å finne i langt over halvparten av episodene. Men dette er jo et argument fra uvitenhet, som det kalles. Altså, du har ikke nok informasjon til å kunne hevde dette. Det at du ikke kan forklare et fenomen, betyr ikke at fenomenet ikke er forklarlig. Det betyr bare at du ikke kan nok om dette. Du kan for eksempel ikke nok om hvordan en iPad fungerer. Du kan for eksempel ikke nok om elektronikken i en fjernstyrt bil. Det sier jo ingenting om den objektive virkeligheten. Det sier bare om at du har et begrenset arsenal med kunnskap til å kunne tenke ut alle potensielle naturlige forklaringer som finnes. I tillegg så må du huske at nesten alt som er med i disse episoderne er rekonstruksjoner og gjenfortellinger basert på minner. Igjen, som jeg har sagt tidligere, vi vet jo ikke om disse tingene skjedde sånn som de blir gjenfortalt. Dette er ikke en avfeing for min side, dette er basert på veldig god forskning og psykologi, der vi vet hvordan hukommelse fungerer og hvordan hjernen tolker opplevelser og hendelser, spesielt når det er fenomener som ikke kan forklares umiddelbart. Men skribenten av mailen mener dette. Man er, slik jeg ser det, nødt til å forutsette løgn eller masse hallusinasjoner for å fornekte ikke-naturlige forklaringer. Og det er altså feil. Du trenger ikke forutsette løgn eller masse hallusinasjoner. På en måte så er jo alt det vi opplever hele tiden hallusinasjoner. Det er kun tolkninger av virkeligheten. Så kall det gjerne en masse hallusinasjon, for det er det ingen av oss som er i stand til å oppleve og huske virkeligheten 100% korrekt til enhver tid. Og som jeg sa tidligere, jeg tror heller ikke det er løgn. Jeg tror folk snakker stort sett sant. Det er bare at de husker og har tolket hendelser feil. Og da er vi kommet til slutten, så la ikke se det siste han skriver. Så la oss heller være takknemlige for at TV Norge og Tom Strømnes løfter disse sider av vår virkelighet frem. La oss være undrende til hva som egentlig foregår og hvorfor. Men vis samtidig ydmykhet og respekt for at deltakerne i programmet er reelle personer med reelle opplevelser. Tar man livsløgnen fra et menneske, så dreper man det, skrev Ibsen. Dette er fortsatt like aktuelt, og gjelder i høyeste grad også dere skeptikere som ønsker å tviholde på et naturalistisk verdensbilde, som man med hjelp av fysiske lover har full kontroll på. Det kjennes nok på mange måter tryggest. Men prisen virker høy når dere må ta i bruk konspirasjonsteorier, noe dere ellers pleier å ta sterk avstand ifra. Ja, han har rett i det. Men som jeg har forklart mange ganger, du trenger ikke noen konspirasjonsteorier for å avføye det som skjer i disse programmene. Han har derimot et poeng som jeg har skrevet om i begge bøkene mine, både i placebo-defekten og i håndbok i krisemaksimering, og det er at det er en veldig farlig felle, det å føle at den er skjønt et eller annet. Som jeg sa tidligere, vi er meningssøkende maskiner. Det gjelder like mye for meg og andre skeptikere. Når vi føler at vi har en forklaring på et eller annet som gir oss mening, så er det en veldig tilfredsstillende følelse. Det gir et slags dopaminkick, og det styrker troen på at det var sant. For det som føles rett, tror vi ofte er sant, som jo er en veldig, veldig alvorlig feil å gjøre. Så vi skal være nysgjerrige. Jeg er helt enig i det. Vi skal være nysgjerrige på det som skjer, for eksempel i Åndenes makt. Problemet er jo bare det at Åndenes makt er et veldig, veldig dårlig medium å bruke som eksempel, fordi vi som seere er ikke i stand til å sjekke det som skjer, og de som lager programmet er ikke villige til å sjekke det. Og det fundamentale problemet i Åndenes makt er det som jeg var innom litt tidligere, at av en eller annen merkelig grunn så fremstår det som mer sannsynlig at det må være noe overnaturlig
enn at det finnes en usannsynlig, naturlig forklaring. Og det sier litt om mentaliteten også. Det ikke en nysgjerrighet og ønske om å finne en forklaring. Det et ønske om å avfeie alt, sånn at du kan stå igjen med det uforklarlige. Og det det en må ha i bakhovet hele tiden. Det ikke et svar, det ikke en forklaring å trekke inn det overnaturlige. Og alt du kan tenke deg av naturlige forklaringer, uansett hva usannsynlig de måtte være der og da, så de mer sannsynlige enn at det skjedde noe overnaturlig. Så til deg som sendte meg denne mailen, jeg håper du fikk svar på det du lurte på, og til alle dere andre, jeg håper dere skjønner litt mer av hvordan jeg tenker som en skeptiker, og hvorfor jeg veldig kritisk til for eksempel åndenes makt. Og så kan dere kikke her borte, klikke på en av de videoene her for å se mer av det jeg har lagt ut, og jeg håper jeg hører fra dere i kommentarfeltet, eller på mail, eller via andre kanaler jeg finnes. Jeg håper dere kikker, deler, liker, og ikke minst abonnerer. Ha det!